Og nå har jeg fått med at altså, det har kommet en remix av Let Me Be Your Father Christmas av en som kaller seg for DJ Advento. Betyr det at vi får se Boys Voice sammen igjen? Det håper jeg ikke. Dette den offisielle partylåta til Nissene I Bingen. Ja, men gjør det fortsatt en greie hvor du later som at du faktisk ikke med I Boys Voice? Hvis du skal snakke om og med Boys Voice, så bør du ta det via manager Timothy Dahle. Men det du vet at jeg har faktisk snakket med Timothy Dahle. Du har det? Jeg har det, og han synes jo det var helt genialt å få spilt denne låta på lørdagskvelden på NRK. Det vet du. Ja, så han sa det, så lenge vi kan fikse kostymer, laser, rekvisitter, dansere, han veldig opptatt av laser, så kunne det her gå seg til, så jeg har faktisk laget en avtale med Timothy Dahle. Ja, det jo faktisk sånn at siden dette siste ordinære sending for sesongen, så får vi da en liten gavepakk til dere der hjemme. For første gangen live på en scene sammen siden 2001. Her Let Me Be Your Father Christmas I ny innpakning med DJ Advento. Father Christmas was just a lie. How could it be true? They've been lying to you, and you just wanted to die. And ever since that crucial day, your Christmas feeling has gone away. But don't be sad, have no fear. I'll take you into Christmas mood this year. Let me be your Father Christmas tonight. Tonight. Keep your clothing, don't make no worry about. Kan kanske sätta kvar. Du får få mig ut därifrån. Men vi kan stoppa musiken. Vi får ta det på nytt. Det går bra. Vi tackar för oss. Tack för kvällen. Fantastiska gäster. Martin är tillbaka nästa vecka. Då blir det Kosovo. Ta vare på andra. Går det greit der? Går det ikke greit? Hva den laktose, den grønne? Det stod spesifikt I kontrakten, så du skal ikke ha noen laktoseprodukter enn noe om han. Han jo intolerant. Det svelget. Vi kommer til saksøkken NRK for mange millioner. Du kommer til å høre fra meg, Nebby. Det svelget. Du, få på deg maska, du. Få på. Hvor maska din? Du skal nesten... Få ta ned hetta. Billedteksten skal være at en pip nekta å ta av nisselua, selv om han gikk inn I ambulansen. Men, helt laden på den saken skal være at en pip nekta å ta av seg nisselua, selv om han ikke inn I ambulansen.